Du skal få en oppgave i kveld her. Du skal få lov til å være norsklærer og dommer for Åsleik. For Åsleik skal opp i norsk! Her skal vi virkelig sette dine norskkunnskaper og din improvisasjonskunst på prøve, Åsleik. Vi har laget et lykkehjul. Det er rubrikker over forskjellige typer former å levere en opplevelse på. Det, altså, det kan være politisk teater, som det står der, musikkteater, nyromantikk. Det kan være episk dikt. Det kan være en Shakespeare-sonette, for eksempel. Kanskje ikke typisk lørdagsunderholdning, men... Nei. Realisme og sånne ting. Du skjønner tegninga? Ja, det er altså prosa, dramatikk, lyrikk og så sjanger under. Ja, det ser du. Det er litt sånn som da jeg var oppe i muntlig. Det er fordi jeg var ikke sånn kjempegodt forberedt, men jeg var flink til å snakke. Ok. Du legger lista høyt. Det gleder oss veldig. Fordi at du skal da gå til publikum. Først skal vi trekke måte, rammeverket. Ok. Så får du noen sekunder til å gå til publikum der og spørre etter stikkord. Det kan jeg, ja. Og uten pause kommer du fram her og fremfører opplevelsen innen denne sjangeren for oss. Er ikke det... Altså, det blir tøff. Gi han en liten oppmuntring på veien. En applaus skal du ha. Da ser vi. Realisme, det er da innenfor dramatikk. Realisme, det er da, la oss si, Ibsen 1890, ok? Og det var jo skikkelig realistisk, men det er en annen sak. Hva heter du? Ann-Karin. Ann-Karin? Jeg har en mikrofon. Nå kan du si hva du heter. Ann-Karin. Hva jobber du med, Ann-Karin? Jeg jobber på Cerealia. Cerealia, hva er det for noe? De lager vetemel. Ok, vetemel. Ann-Karin på Cerealia jobber på en vetemelfabrikk. Hva heter du? Harald. Harald, hvor kommer du fra? Sauda. Sauda, Cerealia, vetemelfabrikk. Ann-Karin, Harald, Sauda. Harald, Sauda, Ann-Karin, vetemelfabrikk. Ok, realisme. Ja. Du liker deg? Nei. Vær så god. Tonefølge, kan jeg få litt som tone... Ibsen? Nei, da er det selvfølgelig han andre. Det er da Grieg. Mm. Vær så god. Et lite stykke. Stykket heter... Først må jeg tenke hva stykket heter. Stykket heter... Fabrikkeieren. Det er ikke på nynorsk, da. Fabrikkeieren. Klokken er 7:55, og hun er ikke hjemme ennå. Nå! Ann-Karin, hvor kan du være? Jeg orker det ikke lenger. Så denne trange bygden som står over oss med fjellene på to kanter som sorte staur. Nå, der er du. Hvor har du vært så lenge? Åh, jeg har vært på fabrikken. Jaså? Uten vetemel på fingrene. Hva? Vet du ikke av at vi har fått vask på fabrikken? Nei, etter at den nye sjefen kom har jo alt blitt så flott der borte. Vask og alltingen skal du ikke ha vetemel på fingrene lenger heller nå. Nei, Harald. Det er en ting jeg har å fortelle deg. Den nye sjefen, Harald. Han har spurt meg om sin hånd. Hva? Også denne trange bygden og nå dette? Ja, Harald, jeg er lei for det. Ikke jeg, for endelig kan jeg dra fra Sauda. Ja, hva skal vi si, Eva? Jeg synes det var ganske fantastisk. Ganske fantastisk? Helt fabelaktig. Fabelaktig? Ja. Bestått? Bestått, absolutt. Et poeng til Grefsen-stigrafi, vi går!